Hei! Nå sitter jeg i Åsringen. Det er ganske mange dager siden jeg var her sist. Det er sikkert kanskje 2 eller 3 uker siden. Og nå har jeg opplevd at et av stykkene mine, det første pianostykket mitt som heter Til deg, det har han Mr. Remi Sortland, han har brukt det nå i sin podcast som musikk til en podcast som heter Hvordan har du det egentlig? En veldig fin podcast der han snakker med folk om hvordan livet er, og ja, folk som har opplevd forskjellige ting som kan oppleves både tøft og utfordrende, og hvordan de da har taklet det, og hvordan livet rusler og går med de folka han snakker med. En veldig fin podcast, så jeg er veldig glad for at jeg fikk lov å bruke musikken min der, eller at han ville bruke den der. Det synes jeg var kjempestas. Så har jeg også da fortalt litt om bakgrunnen, og sendt inn til han, som han da nå har lagt ut som en ekstra bonusepisode. Så det synes jeg er skikkelig stas, å ha fått vært med der. Så har jeg nå gjort innspilling av en ny innspilling av Koda, for jeg synes ikke det var noe som jeg ikke var fornøyd med den forrige. Så da gjorde jeg en ny innspilling av den. Og så har jeg spilt inn Forventning. Et av de stykkene som jeg begynte med som faktisk går i dur. Og det er ganske spesielt. For det når jeg begynte å spille det stykket, da hadde jeg vel egentlig bare spilt sånn mollstemt og litt sånn, ja, tunge stykker, kanskje. Mens Forventning er litt lysere, litt lettere, litt mer optimistisk, kanskje. Og derfor kaller jeg det da for Forventning, for jeg har en opplevelse av at det reflekterer noe av det stadiet jeg var på da, når jeg skrev det stykket. Da var jeg liksom litt på. Så har jeg også spilt inn et som heter Tosomhet. Og det er hva skal jeg si? Det er liksom 2 melodier som går samtidig der. Som fletter seg på en måte litt sånn inn i hverandre, og selv om den ene er over og den andre er under, så høres det ut som de gjør en eller annen slags, hva skal jeg si, liten duett seg imellom, de 2 stemmene. Og så er det også et sånt fint begrep for det å være 2. Sånn som jeg opplever det med kjæresten min, Omar, så er det sånn vi har det. Vi er 2 likeverdige melodier som spiller litt sånn rundt hverandre, og som er like fine egentlig hver for seg, men som høres ekstra fine ut i lag. Så det også er jo et fint bilde på det å være i et par og kjenne at den andre utfyller hverandre da. Så jeg er veldig glad for det stykket. Jeg liker det veldig godt, liker å spille det. Jeg synes det blir veldig fine klanger. Så ja. Så nå har jeg gjort en jobb i dag også, og jeg er fornøyd med det jeg har gjort så langt. I dag regner det ute og blåser, så det høres kanskje litt sånn ut på opptaket også, men det gjør i grunnen ikke noe. Og jeg hører at det er litt knirk fra stolen her og der, men det gjør heller ikke noe, for det er jo sånn livet er. Det knirker litt av og til, og det blåser litt rundt, men musikken den er fin og får skinne gjennom likevel. Og kanskje
nettopp derfor skinner den ekstra fint, fordi at den har en bakgrunn som kan være litt mørk av og til, eller litt bråkete, eller ja, og ikke så perfekt hele tiden. Det også synes jeg er en fin ting nå med prosjektet mitt, at jeg blir fornøyd, og jeg synes at ting er godt nok, og så rusler jeg videre til neste økt. Nå er jeg over halvveis, akkurat bikket halvveis i innspillingene av de pianostykkene jeg har laget til nå, og satser på at jeg skal klare å komme meg gjennom resten av de stykkene innen kanskje en måneds tid eller sånn. Jeg stresser ikke med det, men jeg har lyst til å bli ferdig med det før januar i 2026. I dag er det 1. november, så jeg har mye god tid til å få gjort ferdig det jeg har lyst til å gjøre ferdig. Ja, det var så langt.